Denne videoen handler om utflagging. Når denne videoen er ferdig, så burde du vite noe om hvorfor bedrifter flagger ut, og hva det betyr at bedrifter velger å flagge ut. Å flagge ut betyr å flytte produksjonen til et annet land. Det vil for eksempel si å flytte skofabrikken din fra Tromsdalen til Beijing. På denne måten sparer fabrikkeierne mange penger da arbeiderne i andre delen av verden får mye dårligere lønn enn i Norge. Fabrikkeierne slipper også å forholde seg til norsk helse-, miljø- og sikkerhetsregler, og de sitter igjen med mye mer penger. Dette er grunnen til at de siste 30 årene oftere og oftere står Made in China på alt du eier og har. Selv om fabrikkeierne tjener mye mer penger på denne måten, betyr ikke det at denne måten å drive på er en veldig god måte. Det første problemet er at miljøet lider når alt må fraktes veldig langt og må slippe ut mye mer CO2 og skade miljøet. Det andre problemet er at mange av arbeiderne blir grovt utnyttet. De får veldig dårlig betalt og jobber i skadelig miljø, og mange unger får ikke gått på skole, siden familiene trenger pengene de kan tjene på fabrikker. Norske kleskjeder, som blant annet Hennes & Mauritz, har blitt mye kritisert for bruk av sånne arbeidskraft. Et interessant spørsmål blir da, er du ansvarlig for disse lidelsene, siden det er du som kjøper klærne, og dermed finansierer hele greia?